alle venninnene mine har sagt du kommer til å være med på Paradise. Her er jeg. Jeg heter Louise Larine. Jeg er 23 år og kommer fra en pytteliten plass som heter Svanøy. Jeg vil beskrive meg selv som veldig utadvendt. Jeg er veldig entusiastisk med de minste ting. Jeg er veldig glad i oppmerksomhet. Det er jeg. Og jeg vet ikke om folk gir meg oppmerksomhet på den energien jeg gir, eller om det er utseende. Kanskje en blanding. Jeg er veldig kreativ, vil jeg si. Og jeg elsker å sy, så jeg har veldig lyst til å starte et eget klesmerke eller noe lignende. En av mine negative sider det er at jeg pleier å få det som jeg vil, og jeg tar det veldig dårlig når jeg ikke får det som jeg vil. Jeg må lære meg å ikke være så bortskjemt, I guess.